Nå er det påskekviss med Christian. Det er påskekviss med Christian. Så nå må du følge med og svare, for da kan du vinne noe fint. Så kan dette bli den påsken du vant noe fint i påskekviss med Christian. Her må du følge godt med. Vi har nemlig tatt en tur bakom scenen for å ta en titt på rekvisittene i Hans og Grete, og møtt noen av de som jobber med produksjonen. Hva er det? Det er Hans og Grete sitt hus. Hans og Grete sitt hus? Det er der de bor. Det er der de bor? Egentlig. Er det rart de går ut i skauen når huset ser sånn ut? Nei, altså, du ser det fullt av hold. Ja. Og mange av de holdene de skal fortsette å være der. Ja, og er bra kaldt om vinter. Ja, altså, gjennomtrekk. Gjennomtrekk. Forferdelig. Ja. La du merke til hvor mange kule som var på godteriplanten? Det var fint å bo! Kjempegreier! Jeg tror jeg skal flytte inn hit! Jeg må bare innrede først, jeg må gå ned og ordne.